Spørsmålet om hvem som ser mest intelligent ut, kua som tygger drøv, eller den som tygger tyggegummi, skal ikke besvares her. Ei heller om nydelsen av skråtobakk bringer en inn på tanker om skjønnhet. Det var Columbus og hans menn som brakte indianernes hellige plante til Europa. Og der gjorde nikotin sitt inntog på to fronter. I Frankrike i form av snusing, og i England i form av piperøking. Og fra disse to land har så både planten og tobakksvanene spredt seg til den øvrige verden. Til Norge kom tobakken omkring 1600. Men allerede i 1632 nedla Kristian den 4. forbud mot innførsel på grunn av de skadelige virkninger tobakken hadde på undersåtene ut i vårt rike, som det skrevet stod. Men nordmenn hadde allerede fått smaken på tobakk, og kongen måtte oppheve forbudet igjen i 1843, dog mot en blodig toll. Den første norske tobaksfabrikken fikk vi i Fredrikstad i 1683. Og snart dukket det opp fabrikker i de fleste av våre kystbyer. Naturlig nok ettersom de hadde den beste forbindelsen med utlandet. Mesteparten av tobakken kom fra Holland, og i Kristiansand, som hadde stor handelssamkvem med hollenderne, blomstret tobaksindustrien på midten av 1700-tallet. Og det var ikke bare i tobakksspinneriene, eller vinklene, som de ble kalt, at foredlingen av råtobakken foregikk. Takket være den enkle og billige apparatur, utviklet spinningen og snusmalingen seg til den rene hjemmeindustri. Det var mange kristiansander som hadde biinntekter ved å spinne skrå eller male snus hjemme på kjøkkenet i de tider. Den dag i dag er det relativt sett en stor tobaksindustri i Kristiansand, og fremdeles spinnes det skrå. Men det merkelige er at selve spinneteknikken hele tiden har holdt seg uforandret. Den eneste synlige forskjell er at spinnerokken er blitt mekanisert, men selv den har så å si sett likedan ut siden den kom med århundreskiftet. Den gang som nå kom tobakken til landet i store fat. Disse sylindriske trefustasjene, med en diameter på 125 cm og like stor høyde, inneholder om lag 600 kg råtobakk i form av tørrede bladbunter av typen mørk virginia, som er den tobakkssort som er best egnet til fremstilling av skrå. Tobakksbuntene, om lag 10-15 blad i hver bunt, må fuktes før de kan bearbeides videre. I dag skjer det ved hjelp av damp, den gang ved å dyppe bunten i en vannbøtte, balje eller lignende. Etter å ha ligget tildekket med ulltepper i om lag 12 timer, er buntene klar for bearbeiding. Buntene løses opp, blad for blad, og sorteres. De mindre pene blad går til innlegg inn i den spunne streng, de hele og fineste til dekk utenpå strengen. Skråtobakk må ikke inneholde stilk. Derfor må midtstilken fjernes. Denne prosessen kalles stripping. Dernest skal dekksbladene settes, det vil si at bladene bøyes til og glattes, slik at strengen som skal spinnes ikke blir frynsete. Dette arbeidet gjøres av stripperen etter at strippingen er ferdig.
Så skal tobakken spinnes. Spinnerokken betjenes vanligvis av 4 personer. Den gang tobakksspinning var hjemmeindustri på kjøkkenet i de kristiansandske hjem, var det som regel far som spant, mor som la innlegg, den ene ungen la dekk, mens den andre dreide rokken. Ja, før arbeidervernlovens tid var det vanlig å se småbarn helt ned i 6-8 års alderen som hadde sitt daglige arbeide i tobakksspinneriene. Spinningen er i gang i det spinneren for hånd lager et tau eller en streng av innlegg som tvinnes inn i dekksbladet. Strengen på 2-3 meter festes til rokkehjulet, og den som er satt til å dreie begynner å sveve på rokken. Små bunter av innlegg, 3-4 blad, og de enkelte dekksblad legges til rette på spinnebordet av spinnerens medhjelper, anleggeren. Som regel er det 2 anleggere. Den ene legger dekk, og den andre innlegg. De står begge på den ene siden av spinnebordet, mens spinneren står alene på den motsatte siden. Spinneren spinner så langt bordet hans tillater, og den ferdige strengen dreies inn på rokkehjulet. Og slik fortsetter han til rokkehjulet er fullt. Den ferdige spunne streng må stå i nye 12 timer for å sette seg. Det vil si, ikke tvinne seg opp igjen. Så skal rulleren ta fatt. Av strengen lager han skråtobaksruller i den ønskede størrelse. Det eneste verktøy han bruker er en hammer og en skarp kniv. Med hammeren spiker han rullen fast med små treplugger, 2 i hver rull, og med kniven kapper han strengen. Det vanlige var at rulleren laget såkalte kvartsruller. Ruller som etter pressingen skal veie 100 gram. En dyktig ruller lager rullene eksakt like store hver gang. Men for sikkerhets skyld veier han hver eneste. Rullene settes deretter inn i store presser, for der å få sin firkantede form. Rullene skal snus 6 ganger, slik at alle 6 sider, 4 sideflater og 2 endeflater, kommer til å vende opp i tur og orden. Hver gang rullene er snudd, skal de stå i press i 1 døgn. Etter 6 døgn har da rullene fått sin endelige form, og tobakkens naturlige fuktighet har sauset rullene og gitt dem en betydelig mørkere farve. Rullene tas ut av pressa, gis en kort tørk før de pakkes enkeltvis inn i blått sulfittpapir med et indre ark av vokspapir.
Stråfabrikasjonen er i dag minimal. Det er ikke mange som lenger bruker denne form for tobaksnytelse. Men i alle fall, kua tygger videre.